Ja, ja, ja. Så fin dere. Etter at jeg og forloven min hadde sett gjennom alle sesongene av Monsen og hundene på NRK, så passet det kjempebra at du ga meg en hundesledetur i jula på seg. Ingen av oss har noe erfaring med hundekjøring, men hunder, det kan vi. I alle fall Kjersti. Hei! Ja, det var fint. Hei! Er dere så fine da? Ja, så fine! Oi, ja. Må ikke vikle dere inn? Hva synes du, Kjersti? Det er fint. Vi dro til Alaskan Husky Tours på Os i Østerdalen for å få oss en naturopplevelse av de sjeldne. Jeg gleder meg som en tulling i mange dager, og etter en kort beskrivelse om hvor bremsen var på sleden, så satte vi i gang med hvert vårt spann med fire hunder som sprang som oljelyn. Jeg fikk dessverre ikke filma noe for sledeturen, men tro meg, det er en opplevelse som er verdt å få med seg. Lars Monsen, om du ser dette og trenger en kameramann til ditt råd, I'm your man. Du likte å gå inntil den gamle far. Åh, så fin. Du synes det var godt å gå inntil det. Og du var litt et hyppe. Du, gamle far. Ja, du var fin. Ja, dere var fine. Åh, så kan du spise opp lua mi. Ja, du må snuse i hodet.